nedgang i søkermassen til allmennlærerutdanninga, fortsatt studieplasser ledig på Høgskolen i Nord-Trøndelag. Første skoledag for 59 000 norske førsteklassinger. 1800 av dem møtte opp på nordsjøndørske skoler. Og rockekometen Ida Maria ga alt, bidro til å gjøre Steinkjerfestivalen til en publikumssuksess. Velkommen til Aktuelt mandag 18. august. En fritidsbolig i Dalbygda i Bestand brannet i morgenstimene i dag. Det var et avisbud som meldte fram brann, og da brannvesenet kom fram, var huset stort sett brent helt ned. Ingen personer ble skadd i brann, og det var aldri fare for at brann skulle spre seg. Huset som brann er ubebodd, og huseieren som bor lenger sør, brukte altså som fritidsbolig. Nedgangen i søknad til allmennlærerutdanninga er bekymringsverdig. Søknadsmassen har vært synkende landet rundt, og på Høgskolen i Nord-Trøndelag har de fortsatt restplasser ledig. I løpet av få år vil skoleverket ha et stort behov for lærere. Nedgangen som allmennlærerutdannelsen opplever er derfor bekymringsverdig. Høgskolen i Nord-Trøndelag er en av mange studiesteder som fortsatt har ledige plasser ved lærerutdannelser. Ved Høgskolen i Nord-Trøndelag, her på Levanger, så har vi satt en nedgang på allmennlærerutdanningen. Den er litt bedre faktisk enn den nasjonale trenden som at det går veldig mye ned. På spørsmålet hva som bør gjøres for å få opp igjen søkertallene, tror ikke Egil Solli det finnes noe enkelt svar. Det er mange årsaker til det, så det er umulig å peke på noen enkle løsninger på dette. Årsaken er sammensatt, de er kompleks, og det her er ikke bare en nasjonal trend at det er mindre søkere til annen utdanning. Det er faktisk også nedgang i Europa, og det har med samfunnsutviklingen å gjøre. Egil Solli på SiSi er ikke i tvil om at lærerutdannelser på hint vil bestå. Norge har bestemt at den skal ha en desentralisert skolestruktur. Det vil vi sannsynligvis fortsette med fremover også. Og da må vi ha lærerutdanninger rundt omkring i distriktene nå, for å kunne serve distriktene med godt utdannet arbeidskraft til skolene. I dag møtte 59 000 forventningsfulle elever frem til sin aller første skoledag rundt omkring i landet. 1800 førsteklassinger startet utdanningsløpet i Nord-Trøndelag, og 30 av dem fant vi på Øremeren skole i Verdal. Hver eneste høst er det første skoledag for noen, og på Øremeren skole var forventningene høye, både blant lærere, foreldre og elever. Først på programmet var det å hilse på rektor. Det er en bukett kjempeflinke elever. De har pågangsmot, de har lyst til å begynne på skolen, det ser jeg. De er selvfølgelig veldig spent, og det viser de jo også da. Og forventningene deres er skyhøy, tror jeg. Ja, eller køy. Ja. Så var det å bli litt kjent med hverandre før dagens timeplan ble gjennomgått. Når vi kommer inn, så skal vi ha mat, og så når vi har ytter, så skal vi ta fram boka, det arbeidsheftet som dere fikk sist dere var her, som dere begynte å tegne og fargelegge litt i. Da skal vi ha det og jobbe i det, til vi er ferdig med det. Det er gitt fellingstillatelse for en bjørn i Harran-området i Grong, etter at det søndag ble funnet sau med helt ferske skader forårsaket av bjørn. Fellingstillatelsen gjelder for et område det har vært jakta på bjørn tidligere i sommer. Yttergrensene for området er omtrent uendret, opplyser rovdyrkonsulent Lars Bendik Austad ved Fylkesmannens miljøvernavdeling. Fellingstillatelsen gjelder ut torsdag her i uka, ifølge Namdalsavisa. I dag var det høstslepp på Trøndelag Teater. Det er ingen tvil om at landsdelens hovedscene kan skilte med mange godbiter utover høsten og vinteren.
Det var lang kø foran vaffelbrettet da de ansatte ved teatret endelig møttes igjen i formiddag for første gang etter sommerferien. Nå er høstsesongen i gang for alvor, til stor glede for blant annet teatersjefen. Jeg tror faktisk med full ærlighet jeg kan si at jeg aldri har vært så fornøyd med et høst- og vinterrepertoar noen gang som i år. Det er en blanding av klassikere, av nye norske stykker, av prosjekter med en sterk samfunnskritisk holdning. Og ikke minst at vi har forfattere som har sitt opphav i Trøndelagsregionen, men også er kjent over hele Europa. Hvordan går det med grisen da? Siri fikk 13 unger i natt. Da Anne Beragdes bok Berlinerpoplene ble satt opp som teaterstykke, førte det til hele 40 000 solgte billetter. I år får oppfølgeren Ligge i grønne enger mest spilletid av de 12 titlene i programmet, og forfatteren selv er forventningsfull. Jeg gleder meg. Jeg gleder meg skikkelig. Så nå onsdagen skal vi ha første full gjennomgang på scenen, da, i scenerommet, og jeg gleder meg som en unge også. Det krever at dere er en kjempeaktiv samtale dere imellom. Men først ute med premiere er derimot stykket Kulde av Lars Norén. Det omhandler rasisme og vises på Gamle Scene fra 3. september. Midt i en fyllefest ute i skogen så treffer de en klassekamerat, en adoptert gutt, som heter Kalle. Og så er det møte mellom den gutten og de her tre ganske rasistiske ungdommene, desillusjonerte ungdommene. I dag ble det også kjent at mange har søkt på stillingen som ny teatersjef. Anne B. Rogde bedyrer at hun ikke er en av dem, foreløpig. Jeg har hørt det var kommet i 14 søknader da. Jeg søker ikke da, men jeg fikk jo en idé da, så hvis jeg kommer på det i onsdagen, så kanskje jeg slenger ned søknader. I fjor ble det kåret til årets artist under Alarmprisen, og det uten å ha gitt ut et eneste album. Men etter en periode med sykdom og slappe anmeldelser, stilles det spørsmål om nordlendingen Ida Maria takler det voldsomme forventningspresset. Fredag gjorde hun et eksklusivt besøk i Trøndelag, da hun gjestet Steinkjer-festivalen. Kan du sitte på konsertet? Opp og hopp! Hun forventet mye av sitt publikum, og er da også kjent for å gi alt fra scenekanten selv, 24 år gamle Ida Maria. Jeg tror det blir et helsikes. Men etter en lengre periode med svært høyt tempo og påfølgende sykdom, fikk hun nylig slapp anmeldelse på Øya-festivalen. Selv innrømmer hun at hun har et stykke igjen til toppformen. Ja, det har vært hektisk det siste. Vi har fått mye spilljobber, og vi har spilt i ett kjempelenge. Men det er jo artig. Men det er klart at man blir sliten også. Ambisjonene er i alle fall skyhøye, og tempoet blir ikke mindre i tida som kommer. I september venter nemlig en full Norges turné, før kursen settes mot England. Spørsmålet er om å tåle tempoet. Ja, vi får se. Ta det en dag av gangen. Jeg kan ikke love at jeg er på topp hele tiden, liksom. Årets Steinkjer-festival må betegnes som en suksess, selv om oppmøtet lørdag kveld var en skuffelse for festivalens ildsjeler. Nå bebuder man en grundig evaluering før det tas en endelig avgjørelse om festivalens videre skjebne. Fredag kveld var imidlertid rundt 6000 på plass, da selveste Deep Purple rocka Gullbergøyene. Her får du en stemningsmontasje med rockelegendene. Deep Purple avslutter dagens Aktuelt. Etter reklame og værmelding blir det blant annet Levanger Cup i mandagssporten. Lørdag slapp Namsos-artisten Jean Torsvik sin første CD. Bli med på våres konkurranse der vi spør, hvor gammel er Jean? En 20,
25 eller 30 år. Lasens svømme- og miljøsenter. Et bad for hele familien.